Sånn lager elevbedriften fra Melhus videregående skole en basse. Med utelukkende gjenbruk av sykkelslanger har forretningsideen slått an. Fordi det er en gammel trøndersk tradisjon, noe som vi syns er artig å fokusere på. I tillegg til gjenbruk av sykkelslanger. Og man er ute i frisk luft, og man er ute i fysisk aktivitet. Så bare pluss, mener vi da, i hvert fall. Her er Norges beste elevbedrift. I forrige uke vant de NM i klassen beste kulturbedrift. Salgsstrategien var å spille på det trønderske med skinnvest, bart og sjarm. Gründerne ble veldig overraska da de vant. Jeg skjønte ikke noe. Jeg husker nesten ingenting. Eneste at vi jubla og hoppa og folk flira av bartene våre som er påtegna barter. Det var kjempeartig. Det var helt ubeskrivelig. Og best i Norge, det er jo helt utrolig. Jeg ble veldig overraska, for det er hard konkurranse. Det er over 2000 bedrifter og 40 som fikk delta her. Og at de skulle bli nummer én, synes jeg var helt fantastisk. Bassen har fått nytt liv på Melhus. Nå ønsker ungdommene å selge bedriften med fortjeneste. Det vi egentlig tenkte å gjøre, som de gjør i skolen, er å legge ned bedriften etter et skoleår. Så vi skulle egentlig legge ned i mai. Men vi tenkte å selge den videre til førsteklassingene. Så de får et godt produkt, og vi får litt fortjeneste.